man det? Ser ut som Bat-familien fikk brevene mine. Det var lenge siden. Kjenner vi han her? Gi deg, Richard. Har du fortsatt ikke skjønt det? Det vil du. Hva med deg, Babs? Catherine? Bruce? Og du, den nye Robin? Latterlig. Han vet hvem vi egentlig er. Jeg liker ikke det her. Da vil du hate dette. Det er Gotham! Oi, vi har et ekte vinterbarn barn her. Ja, det er Gotham. Byen dere liksom skal beskytte. Man skulle tro at det er Batman som passer på om kvelden, og Bruce Wayne som bruker av formuen sin på dagen, så ville alt bli bedre. Men det blir det ikke. Eller? Enig. Og det er grunnen til at jeg solgte selskapet mitt i dag for å fokusere på å bekjempe kriminalitet. På fulltid. Du, hva? Si at det ikke påvirker legatet du har opprettet, hæ? Hæ? Samme det. Du sier at du har ansvar for Gotham, så da overlater jeg det til den mørke ridderen og redder byen. Jeg har plantet 5 kraftige bomber rundt om i byen. 4 ser du her, og 1, vel, den får være en overraskelse. Du har 1 time på å finne de 4. Hvis du stanser dem, sier jeg hvor den 5. er. Hvis ikke, vel, du er jo detektiv. Red Hood ut. Solgte du selskapet? Når da? Hvorfor? Hvis vi bare kan avklare den legatgreia. Ok, familiemøte. Jeg har bestemt at å være Bruce Waynes hele verdifull superheltid, som dere så. Kunne jeg være her for å...